Nå vet du, nå har jeg lært meg det. Nå sitter jeg her i min skuddsikker vest som er så inn i granskeven ikke skuddsikker. Den er så langt ifra skuddsikker som du får den. Men det er fashion og det er kult, ikke spør meg hvorfor. Og så har jeg fått meg et kjæledyr. Ja, dette her er en lampe som jeg synes er veldig kul, men jeg skjønner ikke hvordan jeg skal ha den bak meg, fordi... Jep, der har vi en. Jeg har en sånn leilighet som så langt ifra er lagd til å filme i, men kjør! Jeg må bare takke dere først. Først si hei, skjer, bra, inn, stede, ja, ok, jeg jo. Hvertfall, jeg må først bare takke dere for den forrige storytimen jeg hadde om da jeg så en gutt for første gang. Tragedisk historie og flaut for meg, men den enorme responsen deres har vært helt fantastisk. Masse likes, masse folk som liker den, og masse som sier jeg hjelper dem med livet deres på ungdomsskolen, noe jeg ikke skjønner hvorfor, men takk. Sjekket jeg kommentarfeltet når jeg satt på toget hjem fra Oslo i stad, ja. I stad, ikke i går. Og så jeg, kan du lage en storytime når du mistet dommen? Om jeg kunne lage en video hvor jeg da fortalte om da jeg mistet jomfrudommen min. Og selvfølgelig, siden jeg er jo såpass ærlig om sexlivet mitt fra før, og jeg har delt ting som jeg mest sannsynlig ikke kommer til å angre på, eller angre på. Og så tenker jeg, sex er sex. Sex er helt normalt. Sex er en ting man gjør. Sex er en ting man gjør for å føle følelse, for å nyte. For å elske, for å... Oi, jeg kjører ikke meningen. Sex er noe du gjør av din egen grunn. Og sex burde ikke være en skam, selv om man ikke er gift. Jeg mener at sex har blitt tabubelagt i så mange år blant folk på min alder og yngre. Og jeg synes det er ekstremt viktig at barn får en opplæring. Og barn og unge generelt får bedre sexopplæring på skolen. Altså, hva faen? Tror du virkelig jeg lærer en dritt om sex hvis jeg skal tre en kondom på en isoporpenis? Nei, og uansett, det vi lærte om sex når jeg gikk på skolen var om mensen, eggløsning, hvordan jeg ble gravid. Jeg er ikke interessert i å vite hvordan jeg blir gravid. Jeg er ikke interessert i å bli gravid før jeg er 30, kanskje. Skole, norske skoler, skaff dere fucking stjerne og begynn å lære unge om ting man faktisk trenger å vite. Jeg driter i hva som er inne i pungen til gutter. Selv om det kanskje er litt lurt å vite da, sånn at hvis man skjønner videre sånn, ja, ok, det er sad, og det kan bli befruktet, med mindre du ikke gjør noe med det. Men jeg synes hvertfall at det er så synd at mange i min familie sitter og ser på meg som en skuffelse når jeg prater om sex på min egen YouTube-kanal. Altså, sorry, jeg ranter dere, Olsen-familien, men altså, jeg er drittlei. Jeg sitter her, jeg er 20 år, egen leilighet, tjener cashen min selv, jeg kjøper maten min selv. Vet du hva? Ikke sitt der hjemme og lade som at jeg er 15 år og ikke vet en dritt om sex, mann. Fordi jeg kan prate om det, det er lov, og det lærer folk om ting, og det sprer et viktig budskap. Farmor, pappa, snakk igjen. Jeg er ikke interessert i å høre faktisk. I'm my own fucking woman, and I stand for my opinions. Jeg vil fortsatt ha arva mi. Så i dag så skal jeg forklare min første, noen gang, sexopplevelse. Første gang en banan gikk inn i min aprikos. Første gang jeg debuterte seksuelt, ok? Første gang. Første gang jomfru, hinna min sprakk. Jeg er 100% sikker på at det er en myte, for den sprekker ikke den, ja, sammen. Året var 2014. Jep, jeg var 15 år. Det var på biff- og blowjob-dagen. 14. mars. Mamma, pappa, bestemor, bestfar, farfar, farmor, en eller annen slekting, Hans Ivar. Hvis ikke dere er interessert i det her, hvis ikke dere vil høre om første gang jeg hadde seksuelt samleie, ikke se på. Og drit i dag å komme i familieselskap og si at jeg er et dårlig forbilde, fordi det har du sett videoen, så er det din egen skyld. Altså, jeg er så gangster. Jeg hadde, altså, som jeg har snakket om før, så var jeg en forbannet flyfyll når jeg var liten. Altså, jeg hadde seriøst ikke hjerneceller. Jeg bare fløy etter alle gutter som ga meg oppmerksomhet. Nå er det helt omvendt. Jeg flyr vekk fra alle jeg får oppmerksomhet. Den var egentlig litt bra, jeg må skrive det. Jeg hadde da en kjæreste når jeg gikk i 7. klasse. Ok, stopp. Jeg lå ikke med noen når jeg gikk i 7. klasse, men det her er førhistorie. Hver gang jeg sier det her til noen, så er det sånn... 7. klasse? Nei, vent. Så jeg var sammen med en fyr i 7. klasse. Sammen med en fyr. Sånn var det, og det var vel et par måneder hvor det var sukkerfylt med hjerter på sms-melding, og vi møttes kanskje en gang i måneden, og liksom livet var... Great, I'm so in love, I love this boyfriend and everything, and... Jeg vet hva livet mitt. Når jeg da begynte i 9. klasse, så gikk vi på samme skole, og det virket kanskje som at han begynte å like meg igjen. Og jeg følte meg jo så trygg på han, fordi han hadde jeg vært borte før, han hadde jeg sussa før, ikke sant? Sussa og holdt hender, det var liksom... We're girlfriend and boyfriend.
I hvert fall så, vi begynte å holde på, begynte å prate på Kik. Han var liksom, jeg vet ikke, det var så lett å være med han fordi jeg kjente han fra før på den måten. Og vi hadde aldri bare vært venner, vi hadde liksom hatt en greie før. Så det endte med da, at vi begynte å henge sammen. La meg si, før Biff og Blowjob-dagen, så hadde jeg da, i hele mitt liv, før jeg hadde sex noen ting, så hadde jeg da gitt min første blowjob til denne gutten. Og han har fortalt meg nå i flere år i ettertid at det er den beste blowjobben han har fått. Og da tenker jeg... Broren min, jeg vet. Neida. Kanskje jeg er god da? Nei, jeg gidder ikke det nå. Kanskje. Så hadde jeg da, vi hadde liksom tatt litt på hverandre. Altså, det er så ukomfortabelt. Jeg føler jeg sitter og snakker til mora mi akkurat nå. Mamma, ut av huet mitt. Vi hadde koset litt, kysset litt, tatt det på hverandre, prøvd litt oral sekkfinger inn i snuppa, hamma på agurken. Så da hadde det vært litt tau der. Og så da, altså jeg husker egentlig ikke, jeg bare følte jeg var klar, jeg. Jeg var så klar. Altså min beste venninne på den tiden her hadde allerede mistet dommen sin en uke eller to før. Kanskje en måned før. Det var snø da, husker jeg. Kanskje det er snø i mars uansett. Men jeg var hvertfall klar. Jeg tenkte sånn, nei, vet du hva, jeg er drittlei, jeg vil bare ha sex, jeg. Er den type som alltid har liksom utforsket selv tidlig, veldig tidlig. Når jeg snakket med venninne mine om når de begynte og fingre og ta på seg selv og utforske, så var de allerede begynt på ungdomsskolen, kanskje. Andre på videregående, og jeg begynte i 6.-7. klasse med å se på porno, fikk våte drømmer, sånne type ting, og det er helt normalt. Altså, ja, det er flaut. Det er flaut å si, men det er normalt. Så jeg følte meg klar, fordi jeg har alltid vært selvstendig. Jeg har alltid vært veldig selvstendig med ting. Jeg vil finne ut av ting selv, jeg vil lære ting selv. Jeg vil ikke at andre skal liksom lære meg. Jeg vil lære selv, på visse ting da, selvfølgelig. Altså, jeg kan ikke lære meg selv noe jeg ikke ordentlig kan fra før. Så jeg var tidlig med det. Jeg synes det var veldig flaut å snakke om, så snakket jeg ikke om det til mamma og pappa eller noen ting. Så følte jeg meg i hvert fall klar for å hoppe ut av skallet og bli en del av de voksne hingsene. Og det tenkte jeg sånn, yay, nå skal jeg endelig også skryte av at jeg har hatt sex. Selvfølgelig var det kult å si på den tiden. Og la meg si, det er 5 år siden nå. Jeg husker hvertfall at jeg var hos han. Og jeg tror vi var enige om at vi skulle gjøre det den dagen. Jeg var hvertfall veldig sikker på det, fordi jeg var klar. I had shaved. I had prepared. I had just like my mind. Visste at i dag så fikk jeg meg noe. Jeg var veldig klar for det, og det var en person jeg stolte på. Det er veldig viktig å huske. Altså, ikke alltid gjør som meg, fordi... Selv om du også bare vil bli ferdig med det, og du vil bare ligge, du vil bare få den dommen unnagjort, så tro meg, tenk godt gjennom det, velg en person du faktisk, eller velg en person, bare plukk ut den på gata, for å ha liksom sex med den du føler deg trygg på. Om du angrer på det, det er noe av det kjipeste, skal jeg si deg, for den jomfrudommen der, får du ikke tilbake. Og jeg sier ikke at, vær som meg, jeg sier ikke at det jeg sier er riktig, for det er det ikke. Men jeg har aldri vært en sånn tradisjonell person som tar ting så veldig høytidelig. Så jeg har alltid tenkt at, nei, samme av det, det er liksom, sånn er det, og det som skjer, skjer. Og jeg har alltid liksom vært sånn at det er bedre å gjøre noe, og angre på det, enn å ikke gjøre det, og angre på det. Som er jævlig dumt i visse situasjoner, jeg vet. Men jeg var klar, og det var det. Jeg hadde ikke gjort det hvis ikke jeg var klar. Vi var hos han, han hadde en sånn sovesofa, husker jeg, vi så på film, og den filmen, det ble jo Netflix and chill da. Og jeg, altså, for å være helt ærlig, så husker jeg ikke så mye av min første sexopplevelse, bare fordi det er veldig mange år siden, og jeg tror jeg har fortrengt det, fordi det gikk så kjapt, hvis du skjønner, og det var liksom bare så, jeg vet ikke, det var liksom bare sånn, yes, da har vi gjort det da. Men jeg husker i hvert fall at det gjorde vondt, for å være ærlig. Det kjentes ut som at noe ikke skulle være der. Det svei fordi det liksom åpnet seg, følte jeg. Og jeg tenkte at, kan man egentlig forberede seg hjemme? Kan man forberede seg i lengre tid med en dildo eller et eller annet man kan fingre seg selv med da, som gjør at det ikke gjør så vondt å ha sex? Det tenkte jeg, men nei, det gjorde vondt uansett. I hvert fall, når han tok denne agurken inn, så var det litt au, og det tok litt tid før det liksom... Jeg tror ikke det kjentes rett i det hele tatt. Jeg tror seriøst den sexen der varte i maks 5 minutter, for å være helt ærlig. Jeg husker ikke noe annet. Jeg tror det også bare var vanlig misjonærstilling, som er ganske trygt egentlig å gjøre. Og jeg regner ikke med at det var så veldig mye annet. Altså, jeg husker ikke. Og ja, jeg er en kid. Jeg var en kid. Jeg var 15 år. Det er en grunn til at man liksom lavalderen i Norge er på 16 år. Og ja, jeg var ikke gammel nok. Arrester meg. Det er helt geit. Vi begge var 15. Det var liksom... Vi hadde sex. Jeg husker at det begynte å blø. Det gjorde det. I hvert fall når jeg gikk på do etterpå for å tisse og sånt, så svei det veldig. Og så var det litt blod, men det var ikke så veldig mye. Og da tenkte jeg, ups! I've lost my virginity. Åh, nå røyker jomfruhinna. Og så husker jeg bare at jeg var veldig sånn der,
shit, jeg har gjort det. Jeg sendte meldinger til venninne mine, eller liksom sa til bestvenninna mi, og så begynte å spre seg, så var alle sånn, oh, Amalie, du gjorde det. Og jeg var sånn, yes, I did. Og så husk nå, nå gikk jo jeg på, tror ikke jeg at jeg gikk på p-piller, så, eller jeg ikke sikker, men vi brukte kondom, og det også en ekstremt viktig ting å huske på. Jeg føler jeg sitter og lærer barn om å ha sex, men jeg bare sier at uansett, hvis man skal ha sex, helst gjør det etter man har blitt 16, og vær så snill. Altså, det er lett å si fordi jeg ikke gjorde det sånn, og mange er eldre for alderen, det vet jeg, men 16 år, det er liksom, du kan vente til du er 16. Jeg burde ha gjort det, jeg kunne vente et år. Altså, det var ikke viktig for meg, det betyr ingenting for meg nå at jeg hadde sex når jeg var 15, men jeg var en rebell. Det var det det var. Bruk kondom. Det beskytter for å bli gravid. Det beskytter mot kjønnssykdommer. Altså, kondom er det eneste som beskytter mot kjønnssykdommer. Tror jeg vi bare hadde sex. Jeg dro hjem senere jeg ble hentet. Jeg var litt sånn til mamma og pappa, men jeg sa jo selvfølgelig ikke hva som hadde skjedd. Det er, jeg synes det er litt rart å snakke om det her, fordi hvem egentlig ville snakket om det her. Men jeg tenker sånn at det burde ikke være flaut. Folk kan liksom tenke sånn, åh nei, Amalie, hun bare deler mye dritt, hun. Hun er sånn der, hvis du har sex med Amalie, da kommer hun til å snakke om det på YouTube. Men nei, det her er 5 år siden. Jeg er så redd for å si noe feil, altså jeg kan, seriøst, foreldre kan hoppe på meg nå. Det som skjedde etter det var det at han sakte men sikkert begynte å slutte å prate med meg. Så uka etter, det tok seriøst en uke, og da sa han, du må ta en pause. Jeg bare sånn, pause? Og så sa han, ja eller nei, vi burde egentlig bare slutte, for jeg har ikke følelse for deg. Jeg bare sånn, fy faen. Og jeg skjønner ikke gutter. Så jeg ble selvfølgelig lei meg, og så endte det med at så å si hele vennegjengen min hoppet på han de neste årene. Så... Kjemperart. Det var egentlig min historie om første gangen jeg mistet jomfrudommen, og den eneste gangen jeg mistet jomfrudommen, egentlig. Den gangen jeg mistet jomfrudommen, den gangen jeg hadde sex for første gang. Bare vær forsiktig alle der ute, om du er gutt eller jente, om du er 16 eller 30, vær forsiktig, fordi sex er en ting som kan ødelegge mye med følelsene dine, kan ødelegge mye med altså kjønnssykdommer, men det beste er at det føles godt når det er riktig. Vær forsiktig, tenk med huet hvis du skal gjøre noe sånt. Ikke vær en rappkjeft av 15-åringen sånn som jeg. Bare tenk litt lengre enn akkurat den kvelden. Og tenk litt lengre enn akkurat det rykte, eller den statusen du får. Det burde ikke vært en status fordi at man har purt en gang. Det burde ikke være status for hvor mange du har hatt sex med. Det burde ikke være status for at, åh shit, jeg purte 7 jenter på en uke i rustia. Liksom, ok, fett. Hvor mye kjønnssykdommer har du fått nå? Åh, jeg bare kjenner at sex er veldig, veldig, veldig svårt tema. Ja. Hvis ikke du har abonnert på min kanal, så trykk på den røde knappen, for da blir den grå. Hoho. Hvis du trykker på bjella, kan du klatre over alle fjella, for da kan du se på min kanal helt gratis. Altså, jeg skal aldri bli rapper i hele mitt liv. I hvert fall, hvis du likte videoen, trykk på like, abonner, trykk på bjella hvis du vil være med i Olsen Banden. Og, så da ses vi i min neste video, som mest sannsynlig ikke handler om jomfrudommen min. Ha det bra, I love you.